Takk skal du ha, president. Aker Seafood ASA har varslet ny eiermodell for Norway Seafood AS. For litt over et år siden, forrige omstrukturering, vektet statsråden at felles eierskap for landanlegg og trålrettigheter, samt at restruktureringen ikke svekket trålernes leveringsforpliktelser, ville være en betingelse for å få godkjent organisasjonsendring. Mitt spørsmål til statsråden om dette er et krav som vil stilles denne gangen. Statsråd Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. President, jeg ble varslet om ny eiermodell for Norway Seafood AS i fjor sommer, i forbindelse med omstruktureringen i Aker Seafoods ASA. Departementet vurderte da den nye organisasjonsmodellen for å være i samsvar med gjeldende leverings- og industrivilkår, og det står ved lag. Det er ingen ny eiermodell eller omstrukturering som finner sted nå, og det er ikke kommet til noe prinsipielt nytt som departementet ikke allerede har vurdert. Det var kjent at det kunne komme inn nye eiere i Norway Seafood AS da spørsmålet ble vurdert. Leveringsplikter og industrivilkårene ligger fast. Dersom det eventuelt skulle skje at dette ikke oppfylles, vil departementet kunne vurdere å tilbakekalle torsketrålkonsesjoner fra rederiets fartøy. Det er en klar forutsetning at Aker Seafoods ASA sitt eierskap til fartøyene, landanlegg og produksjonsutstyr skal bestå også etter at omstruktureringen er gjennomført. Grunnlaget for foredlingsvirksomheten vil dermed ikke bli skilt fra eierskapet til trålerne, og Aker Seafoods er innforstått med at de har ansvaret for at det foregår foredlingsvirksomhet og bærer risikoen i forhold til tildelte tillatelser til å eie og drive fiskefartøy dersom Norway Seafoods industrivirksomhet opphører. Omstruktureringen innebærer således ikke nedbygging, nedleggelse eller reduksjon av industrivirksomheten, og ingen svekkelse av Aker Seafoods forpliktelser i henhold til de vilkår som tidligere er stilt for eierskapet til fiskefartøy. På den bakgrunn er det vurdert sånn at omstruktureringen kunne og kan gjennomføres innenfor gjeldende vilkår. Disse spørsmålene ble for øvrig grundig gjennomgått i mitt svar av 30. august 2010 på skriftlig spørsmål nummer 1598 fra representanten Bakke-Jensen. Her er det også gitt en grundig gjennomgang av innholdet i leveringsvilkår og industrivilkår. Frank Bakke-Jensen til første oppfølgingsspørsmål. Takk skal du ha, president. Takk skal du ha. Her må det være litt nyanser i hva som er virkelighetsoppfatningen. Nå er det jo sånn at den omstruktureringen som får i Aker Seafood nå, den har ett formål, det er også å legge Norway Seafood ut for salg, finne nye eiere. Og da er det vel sånn at man i alle fall har planlagt å stikke fra det kravet som er satt. I 2008 søkte Nærgård-konsernet om å få gjøre det samme. Det ble fra departementet da satt krav om felles eierskap på landanlegg og på trålrettigheter. Hvis det er sånn at man slakker, kan Nærgård-konsernet også da iverksette en strategi der man går ut og ser etter nye eiere for landindustrien, og med det slå seg til ro med at departementet vil sitte rolig og ikke gjøre noe med denne saken før et reelt eierskifte er konkret. Statsråd Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. Jeg tror det er viktig å rydde litt i både hvilke selskap vi snakker om, og kanskje også litt i forhold til begrepsbruken. Representanten Bakke-Jensen sier omstrukturering som foregår i Aker Seafoods nå. Nei, det som jeg har i hvert fall lest meg til, det er at Norway Seafoods forandret på sitt eierskap. Det ble varslet da de gjorde den omstruktureringen som de gjorde. Det som er det viktige, og det selskapet som beskriver Kystdepartementet, i hvert fall forholder seg til, det er Aker Seafoods. De er det som har forpliktelser, både knyttet til levering og industrivilkår, bearbeidingsplikt og den type ting. Det at de da organiserer et eget selskap som heter Norway Seafoods, som da vi strengt tatt ikke har noe med å gjøre, som jeg sier, vi forholder oss til Aker Seafood, og at de ivaretar sin forpliktelse. Hvem som holder i fillekniven, hvor han de ansatt, er ikke det som utløser tiltaket.
Frank Bakke-Jensen til andre oppfølgingsspørsmål. Takk skal du ha, president. Da har vi registrert at det er uenighet av oppfattelsen i forhold til den saken. Det som er essensielt og bakgrunnen for uroen her, er jo det som kalles for leveringsforpliktelser. I formålsparagrafen til leveringsforpliktelsene så står det at formålet med denne forskrift er å sikre anlegg som bearbeider fisk stabil råstofftilførsel fra torsketrålflåten. For å opplyse den debatten som foregår ute, kan det være fristende å sitere litt av regjeringens ferskfiskstrategi også, president. For å sitere hyllesttalen til tidligere fiskeriminister Helga Pedersen, så sa hun da hun presenterte strategien på Husøya at vi må unngå en kortsiktig, ensidig og snever satsing på fryst råstoff, noe som er veldig relevant i denne debatten. Målrettet, langsiktig og koordinert satsing på ferske produkter er bra for verdiskapningen, bra for miljøet, bra for kysten. Jeg er fristet til å spørre statsråden, er leveringsforpliktelsene og forskriftene tilhørende de her leveringsforpliktelsene en del av regjeringens ferskfiskstrategi? Statsråd Berg-Hansen, vær så god. For å si det sånn, jeg har stor forståelse for dem som jobber på de bedriftene som er bekymret. Jeg har stor forståelse for at ordføreren er opptatt av det spørsmålet. Men jeg er da nødt til å forholde meg til de juridiske elementene og det juridiske grunnlaget for det her. Ja, forpliktelsene som Aker Seafoods har, de ligger fast, de er videreført. Aker er fullt innforstått med det. Og Aker er det som da må godtgjøre overfor oss at de blir videreført. Så at det da skaper uro, det kan jeg for så vidt til en viss grad forstå. Det som skaper større uro hos meg, det er jo den situasjonen at filetindustrien langs kysten, uansett hvilken bedrift det er, ikke har tjent penger de siste 10-15 årene. Det er jeg veldig uroet over. Og i det bildet var det jo ferskfiskstrategien ble lagt fram. Uansett hvordan vi snur og vender på det, så vil det bli bringet på land frosset råstoff. Utfordringen er hvor mye som blir frosset, og hva som må leveres først.